In the past 30 years, the number of immigrants in Norway has increased by more than 400,000, and more than 26% of all citizens in Oslo are either first or second generation immigrants. Some claim this is threatening our culture, while others believe immigration has a positive effect on the Norwegian society. We asked three people to give their opinions in this subject. De fleste som liksom har prøvd å regne på hvordan innvandringen totalt virker, mener vel at det liksom alltid alt er et visst pluss. The first person we talked to was Knut Kjeldstadli, professor in history at the University of Oslo, and a member of the Socialist Left Party. He was also the editor of three volumes long History of Norwegian Immigration, and has also mere. Det norske samfunnet, den norske kulturen, var lenge basert på en idé om likhet, og det går ikke lenger. The second person was Thomas Hylland Eriksen, another professor from the University of Oslo. Thomas Hylland Eriksen wrote the book Small Places, Large Issues, which is used in introductory social anthropology classes all over the world. He is also a member of the Norwegian Liberal Party, and was the star of the least seen Norwegian movie to ever get a theatrical release. Thomas Hylland Eriksen og historien om origami-jenta. Det har betydd mange positive ting, men det har også betydd negative ting. The third and last person we talked to was Per-Willy Amundsen, a member of the Norwegian Parliament and the Progress Party's spokesperson on immigration issues. He was born in Harstad, and has a very large collection of P4 mugs. The first question we asked was which positive effects and challenges they believed immigration in the past 30 years has created. Altså, økonomisk så ser det ut til at innvandring stort sett går med overskudd. Det Norge vi kjenner, har kjent i moderne tid, det hadde ikke vært det samme hvis det ikke hadde vært innvandring over tid. Så de positive siden jo selvfølgelig at du får nye impulser fra andre deler av verden, og det bra. Det bringer oss nærmere verden, så det gjør nordmenn bedre skikket, bedre kvalifisert, ikke sant, til å drive med interkulturell kommunikasjon, noe som ganske viktig i arbeidslivet vår i dag. Der kommer det mennesker som har yrkesutdanning fra andre land. Her kommer det mennesker med matoppskrifter og musikk fra andre land. Her kommer det mennesker som også representerer arbeidskraft. Men nå er jo selvfølgelig ikke det sånn at innvandring kun er udelt positivt. Og noe annet ville vært rart. Den aller største praktiske utfordringen, det er jo om det er arbeid til alle. Den innvandringen vi har opplevd til Norge har et kostnadsmessig perspektiv som ikke er bra for Norge på lang sikt. Jeg mener vi har problemer med i noen grupper kriminalitet. Ting som er på total frontkollisjon med det jeg oppfatter å være norske verdier, altså enten vi snakker om kjønnslemlestelse, arrangert ekteskap, kvinneundertrykkelse, holdninger til minoritetsgrupper. Og så er det også å bli enig om en del kjøreregler. Hva skal man gjøre når man er uenig? Hva skal man gjøre når man oppfatter for eksempel hijab forskjellig? Fra norsk side så er et problem at vi må vende oss til å leve med mangfold. Altså det er et litt sånn et litt viktig spørsmål, tror jeg, fordi det har å gjøre med om vi skal klare å komme oss gjennom dette århundret, rett og slett. Med æren sånn ordene vi holder. Sånn som jeg ser det her i dag, så har vi ikke bærekraftig innvandring. The second question was how immigrants have affected the Norwegian society. Altså, jeg tror nok innvandrere er blitt mer påvirket av Norge enn de har påvirket samfunnet. Altså, jeg var i Pakistan en gang, og da møtte jeg en norsk pakistaner. Helt tilfeldig, og han begynte da å legge ut om hvor mye han lengtet tilbake til Norge, altså. Han hadde vært på ferie i Pakistan i 2 måneder, og han lengtet sånn tilbake til Norge, for han sa at her i Pakistan er ingenting som fungerer, kan ikke stole på politiet, folk stopper ikke på rødt lys, det er bare kaos. Og annen hver kveld så kommer det en sånn der skjeggete Taliban-type og banker på døra og sier at vi ikke er gode nok muslimer. Altså, helt sånn FRP-syn på verden, da. Innvandrere er veldig heterogen gruppe, altså det er veldig ulike mennesker med veldig ulike bakgrunn. Det er mange innvandrere som blir godt integrert i det norske samfunnet, men så er det andre som ikke blir det, og det må det være lov å diskutere. Men jeg vil si det at mye av det vi tror er etniske forskjeller, når du ser problemer i Oslo Øst for eksempel, veldig mye av det har å gjøre med klasseforskjeller. Bare se på den debatten vi har hatt, særlig det siste, som handler om ytringsfrihet. Altså, som oss her i Norge, er en selvfølge at mennesker skal få lov å si, uttale hva man ønsker og hva man tror. Men der har vi da møtt en del utfordringer, for å si det mildt, i forhold til relativt ekstreme islamistiske grupperinger i Norge som ikke deler de verdiene. The third question was how they believed immigration had affected average Norwegian thoughts about other people.
nordmenn flest er veldig åpne og inkluderende. De reiser mye rundt i verden, ser at det finnes forskjellige kulturer der ute, forskjellige måter å leve på. Men samtidig så tror jeg også at man kanskje blir litt mer realistisk med å se at ting er kanskje ikke så enkelt som man ble innprintet av sosialistene på 80- og 90-tallet. Altså en ting er at når du møter det fremmede, så blir du mer opptatt av hva du er selv, ikke sant? Du blir mer opptatt av din egen kulturidentitet. I tillegg så har nok innvandrerne også skapt en større åpenhet overfor fremmede folk. I alle fall de som da, mange av dem som bor i områder hvor det er mange innvandrere som kjenner dem og vet at det er ikke så farlig, ikke sant? Det er nok en del som føler at ja, dette er, det er innvandrernes skyld. Det er de som kom, de ødela det Norge som var, de kom og tok jobbene for oss. Mens realiteten er at det har ikke så mye med det, men det har med denne store generelle samfunnsomdanningen. Men da blir på en måte innvandrere for en del, blir en slags syndebukker eller lynavledere for ting som egentlig jeg tror da springer ut av andre forhold. Finally, we asked. Has immigration made Norway a better country? Jeg mener personlig det. Det er liksom både og. Man kan ikke svare bare med et eneste ord ja eller nei på. Økonomisk sett så går det ikke an å si at norsk innvandringspolitikk har vært vellykket.